så kan han gasse på igjen. Ja. Og så tror han er veldig vant til å kjøre med automatgir. Dette var en leiebil, så det var mye hakking og risting og sånn, men han var veldig, han var trygg og god, tryggere og bedre enn jeg trodde en gammel rocker skulle være. Da pleier jeg å si når det hakker for mye, så spør jeg, ja, er det kangaroo-bensin i denne bilen? Tung klart. Det er skru av lyd, tror du. Skru av radio. Jeg skru av radioen litt, ja. Ja, men det var jo ikke så lenge. Det var ikke så jeg måtte bevise et poeng. Ja. Men kangaroo-bensin. Ja, det... Hiss, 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 hiss. Ja.